Veldig spennende tema. Hva var Guds DNA? Jeg graver litt på den der DNA-en. Jeg er jo i helsevesenet og har lært litt om det. Jeg ser selv med de der DNA-ringen. Men jeg kom til at det blir spennende, for vi har Guds DNA i oss, vi som er her, hvis vi tror på Jesus. Og jeg har lyst til å lese et ord som for meg sier at Guds DNA, det har jeg med meg. Og det er fra 1. Mosebok, kapittel 2. Gud Herren formet mennesket av jordens støv, og blåste livets ånde i hans nese, og mennesket ble en levende sjel. Gud blåste med sin pust. Jeg tror han blåste sitt DNA inn i meg og oss. Og da lar vi hva det kommer til. Takk deg, Herre Jesus, for at du er her. Takk for at vi får lov å møte deg. Hjelp oss å gå til sides selv. Sånn at du får sette til. Sånn at du hver dag får blåse livets ånde i oss. Du gjorde det en gang. Mennesket sviktet. Du sendte Jesus. Og gjennom hans død oppstandelse så er denne pusten og dette du har blåst i oss, det er gjennomrettet. Takk Jesus for at vi skal få gå ut på en måte blåse livets ånde i de som er rundt oss. De som skal få be at vi forteller dem om det. Forteller dem om det du gjorde på korset. Sånn at Fars ånd, Guds DNA, så blir vi menneskene rundt oss. Og de igjen kan gå ut, og de igjen kan gå ut. Takk Jesus for du er her. Takk Jesus for du er den samme som du var. Da apostlene gikk på jorda, det er det samme som du var. Jeg har vært opp i denne historien og alle vekkelsene som har vært. Det er det samme i går, i dag, til evig tid. Takk for lovsangen i dag, Jesus. Takk for at vi skal få lov å hylle deg gjennom sang og musikk. Takk for at Solfrida du skal få det du har lagt på hennes hjerte. Takk for at du møter den som vil ha noe fra deg. Amen. Og pris hans navn, for han er og Gud. Og pris hans navn i evighet. For alt i vind, sangen stiger om. For Gud, du er vår Gud. Å vakre morgen. Sangen stiger.
Jesus, at du er her. Takk at du er virkelig. Du er sann. Du er til stede. Helt uavhengig av hva vi føler og tenker. Men takk, Jesus, at du gjerne vil at vi skal føle. Vi skal erfare. Vi skal smake. Vi skal få lov å kjenne at du rører ved oss. Takk at det er sånn du har tenkt det. At vi ikke bare skal være hodekunnskap og teori, men vi kan få lov til å erfare. Og smake og være tett på. Takk, Jesus, at du allerede har talt flere ganger gjennom flere av dine tjenere her. Nå ber jeg om at du skal fortsette å tale gjennom min munn. At du skal hjelpe oss å ta imot det som du har lyst til å si. Til din ære, Jesus. Amen. Der er det. Hei! Du står sånn med ryggen til, så ser jeg jo ikke hvem som er her. Du er sånn, der er dere også, ja. Så gøy. Det er så gøy å være her og se dere, og bare være sånn. Ja, man tenker sånn, når man kommer, så tenker man, hvem er det som kommer? Kommer de? Kommer de denne gangen? Kommer de en gang til? Er de sultne nok til å komme enda en gang? Og så ser du virkelig liksom, disse menneskene som bare sånn, åh. Vi må ha mer, vi må oppleve mer, vi må se mer, vi må være sammen, og det er noe. Jeg vet ikke hvorfor du har kommet hit i dag, kanskje du aldri har hørt meg før og tenkt, ja, det er en eller annen raring, så vi får se hvem hun er. Og du har helt rett, jeg er en raring. Jeg liker å være en raring. Jeg synes det er helt greit å være, ikke være A4, ikke være
kjedelig, forutsigbar, alt det her, fordi at Jesus ikke kjedelig og forutsigbar. Han så spennende, han så levende. Du vet aldri hva han gjør, og aldri når han plutselig bare overtar absolutt alt. Og jeg elsker det. Jeg synes det helt nydelig. Det hender at han bare setter meg til side, og så bare overtar han. Det jo hans møte, det ikke det? Det jo han vi her for. Det jo ikke, jeg håper ikke dere har kommet for å høre på meg, for det... Ja, det kan være en blandet opplevelse. Men jeg kjenner på en måte... jeg kjenner i min ånd at det noen her som på en måte ikke har klart å koble på helt enda. Du har på en måte med deg hverdagen inn. Og du har ikke klart på en måte å koble av. Du har prøvd i sangen, og du har prøvd sammen. Du kjenner at jeg klarer ikke å koble ut. Jeg klarer ikke å fokusere. Så om jeg kan være still og så be om vi kan bare be litt sammen, litt mer. Sånn at du får mulighet til å koble deg på. Hvis du kristen, så vel bønn greit, håper jeg. Hvis ikke, så får du bare sitte og tenke på noe annet så lenge, og så kan hende du koble på allikevel. Men jeg kjenner det er på en måte noe som sånn... Ja, at det noen her som bare sliter litt med å koble seg på. At det der kanskje... Det kan hende det noe som har skjedd hjemme. Det kan være sykdom, det kan være forskjellige ting som bekymrer deg, eller økonomi, hva som helst. Men allikevel så akkurat i kveld... Så kan du få lov å bare legge det igjen bittegrann, en liten pause. Og så skal du se at Jesus kommer til å gjøre noe med det. For du må bare gi det fra deg, for du får ikke fiksa det selv allikevel. Så hvis vi bare kan be sammen litt til, og det betyr ikke at det bare jeg som ber, det betyr at du kobler deg på, fordi at du også med og ber, ikke sant? Men jeg starter også, det har vært nydelig med lovsangen, men jeg har bare lyst til at vi skal be enda litt til. Og så ber vi om at den hellige ånd skal komme med nærværet. For det er det vi trenger Guds nærvær midt iblant oss. Himmelske far, jeg bare takker deg for at vi får lov å samles. For nå bare ber jeg om at du skal møte hver eneste en av oss på en sånn måte at vi glemmer hverdagen. Himmelske far, jeg bare ber om at du skal berøre hver og en som sitter her og tenker, jeg føler ikke noe, jeg kjenner ikke noe, skulle jeg gå, kanskje bare... Jeg ber om at du skal spesielt strekke handa di ut og berøre det hjertet og de tankene. Jeg taler til de tankene, fall til ro i Jesu navn. Fall til ro i Jesu Kristi navn. All forvirring, uro, bekymring. Jeg taler til dere tanker, legg dere til ro nå i Jesu Kristi navn. Kom, Hellige Ånd. Hvis du vil han skal komme, så vær med meg og inviter, fordi at han er ganske høflig til tider. Kom, Helligånd. Kom, Helligånd. Dere så forsiktige. Er dere generte overfor Jesus? Ja. Halleluja, takk for deg, Gud. Priser deg, Jesus. Og halleluja, takk, halleluja, Jesus. Yes. Halleluja. Takk, Jesus. Takk for deg, Herre. Halleluja. Takk, Jesus. Halleluja. Stort. Oh, takk, Jesus. Takk, Jesus. Når du begynner å kjenne etter, så kjenner du hvordan han begynner å berøre deg, du blir roligere, du kjenner fred. Takk, Herre.
Kjenn bare at dere er sant. Noen av dere begynner å kjenne at det begynner å bli ganske varmt. Det er helt normalt. Sankara Sankandir. Himmelske far, jeg ber om en salvelse i kveld til helbredelse. Jeg ber Herre om at din salvelse skal være til stede for helbredelse til ånd og sjel og kropp. Jeg ber Herre om at salvelsen til å bryte lenker og bånd. I Jesu navn. I Jesu navn. I Jesu navn. Jeg har møtt opp i dag, sier Herren, fordi jeg ønsker å møte deg. Ikke bare alle de andre, men jeg har kommet fordi jeg ønsker å møte deg. Jeg kommer med gode gaver. Og jeg er bare god. Og jeg kommer med hendene fulle av gaver som jeg ønsker å gi til mitt folk. Jeg ønsker å dele det ut til hver og en som er villig til å ta imot. Jeg ønsker at du skal oppleve og erfare og smake at jeg er din Gud. Den levende Gud. Han som svarer med ild. Han som svarer med legedom. Han som svarer med kraft. Han som svarer med fred og med kjærlighet og alt det du trenger. Jeg har møtt opp her lenge før du kom, fordi jeg ønsker å møte deg. Det er ingen tilfeldighet at du kom hit. Det var ikke du som bestemte det, det var min ånd som dro deg, for jeg ønsker å møte deg. Jeg vil at du skal slippe meg til tidlig i møte. Ikke vent til etterpå. La meg få slippe til nå. Jeg er ikke avhengig av at noen legger hendene på deg. Jeg er avhengig av at du sier ja. Og så kommer jeg, og så berører jeg deg. Fordi jeg er Herren, din Gud. Shakiria nakunua, lekiria sihanatua, mekurua masia, lekiria nakantua makrentia sirekunua. Ne kuunu arashikia, le kuantu amara ashantu ala kenetua, ni kirja abara ashantua, ne sikeri ala kuantu, ne kuunu abara shaya ala kuantua, i Yeshua huunua, le kuantu arashaya, Abba, halleluja, Herre. Gi rom for mitt nærvær. Gi rom for mitt nærvær i livet ditt, i tilbedelsen din, i bønnene dine. Når du leser mitt ord, gi rom for mitt nærvær. Jeg ber deg, mitt barn, om at du setter av tid til bare å være i mitt nærvær. For jeg har hemmeligheter jeg ønsker å fortelle deg, og bare deg. Jeg har det du ønsker deg. Og jeg ønsker at du skal lære deg å lytte. Til min stemme. Ikke at du skal bare løpe rundt og gjøre og gjøre og gjøre, men at du skal lytte sånn som jeg lyttet til min far. Og så gikk jeg ut og gjorde det han ba meg om. Sånn vil jeg at du skal leve i takt med mine hjerteslag. Jeg ønsker at du skal være i mitt nærvær. At du skal kjenne, at du skal erfare, du skal få oppleve mitt nærvær så kraftig og så sterkt. At når du går, så skal din fot være lett.
Dine skritt skal ikke være tunge. Det skal ikke være en byrde. Det skal ikke være en bør. Men du skal få kjenne at du skal gå med lette skritt. Og du skal vite at jeg skal tale gjennom deg. Jeg skal bruke din munn. Jeg skal bruke dine hender. Jeg skal bruke det som jeg har lagt ned i deg. Det ønsker jeg å bruke. Gå i mitt navn. I Jesu navn. Berør mennesker i mitt navn. Tal i mitt navn. Så skal jeg stadfeste med det medfølgende tegn og under, sier Herren. Amen. Takk, Jesus. Ingen av disse møtene starter likt på noen måte, men for meg så har det blitt så livsnødvendig for meg at vi søker hans åsyn først. Når vi samles, at vi justerer hjertet og fokusen sånn at vi ser på Jesus. Ikke så komme for å få underholdning, altså det er flott at Gud bruker sine gaver, men vi kunne jo like gjerne gjort noe annet, vi kunne gjort noe helt annet hvis ikke Jesus er midt iblant oss. Og det er det jeg vil. Når Jesus, altså selvfølgelig han bor i hver og en av dere, dere kan den her, dere som kjenner Jesus, men det å gi han rom, og gi han plass i møte. Og så ikke bare holde fast på disse her, at vi skal ha disse rammene, og rammer er bra, men for meg så er det så utrolig nødvendig at jeg kjenner at den hellige han beveger seg. Jeg merker det, for han er talsmann, og han taler. Og den som har øre, han hører hva anden sier. Og du har faktisk to. Om begge virker, det vet jeg ikke. Men de fleste har i hvert fall ett øre som funker. Så det er meningen at du skal kunne høre hva anden sier. Og jeg har begynt med det mange ganger når jeg er i et møte eller er i en setting. Så ber jeg inni meg, tenker jeg, Helion, er du her? Og så lytter jeg. Og hvis jeg ikke hører på en måte noe, så tenker jeg, Helion, hvor er du? Du må komme. Jeg må ha denne bekreftelsen på at du faktisk er til stede. Så da spør jeg igjen, ikke sant? Jeg gir meg ikke, for jeg er som en masete unge, så jeg spør igjen, så Helion, er du her? Og hvis du venter og venter og venter, plutselig så hører du, ja, jeg er her, midt iblant dere. Nå kan du begynne å be. Nå kan du begynne å begjære. Nå kan du begynne å preke. Nå. Og det er så livsnødvendig at vi kobler oss på det. Og ikke på alle disse tingene som vi har tenkt å gjøre. Du ser så alvorlig ut. Jeg må ha på meg briller, så ellers så ser jeg jo ingenting. Kjære Jesus. Nå så du enda mer alvorlig ut. Jeg fikk på meg brillene. Åh, kjære Gud. Åh, her oppe er det i hvert fall varmt. Kjære Jesus. Hvis du har med deg Bibel, altså nå vet jeg det at dere er så bortskjemte med å få det på skjermen da. Det er blandet følelser jeg har for det, for jeg liker best at folk tar med seg Bibel og lærer seg å bruke den. Men du gjør som du vil. Takk, Jesus. Jeg skal bare se om jeg finner det jeg skal ha selv. Takk, Jesus. Vi skal i Markus da. Det er det Nye Testamentet. Vi får ta den, tenker jeg, for da er du i hvert fall der, så har du fingeren der. I Markus kapittel 5 skal vi etter hvert. Og jeg har ikke åpenbaring i alt i disse skriftene, jeg har jo ikke det, for det er jo som sånn, selvfølgelig det. Jeg har gått med Gud i 19 år snart, liksom, og
Jo mer jeg leser, jo mer skjønner jeg at jeg ikke har forstått noen ting. Altså jeg kjenner at jeg det er sånne dybder i Guds ord at selv om man har lest det massevis av ganger så er det hele tiden ny åpenbaring og ny åpenbaring så men uansett da så jeg skal lese det her for deg og så får vi se hvor vi havner hen. Jeg vet at emnet er Guds DNA og vi altså det er jo det som er emnet for helgen så det kommer poppene sin. Kapittel 5 i Markus evangelium. Og så leser jeg i Jesu navn fra vers 21. Og da Jesus var fart over med båten til den andre siden igjen, samlet mye folk seg om han, og han var ved sjøen. Og en av synagogeforstanderne ved navn Jairus kommer dit. Da han får se Jesus, kaster han seg ned for hans føtter. Han ber han inntrengende og sier, «Datteren min ligger på det siste. Kom og legg hendene på henne, for at hun kan bli helbredet og leve.» Han gikk da med ham. En stor folkemengde fulgte med, og de trengte seg om ham. Der var også en kvinne som hadde hatt blødninger i 12 år. Hun hadde lidd meget under mange leger, og alt det hun eide hadde hun brukt uten å bli hjulpet. Det var heller blitt verre med henne. Hun hadde hørt om Jesus og kom nå bakfra i folkemengden og rørte ved kappen hans. For hun sa, «Kan jeg få røre? Om så bare ved klærne hans, så blir jeg frisk.» Da stanset blødningen med en gang, og hun kjente i sitt legeme at hun var helbredet for sin plage. Straks merket Jesus på seg selv at en kraft gikk ut fra ham. Han vendte seg om i folkemengden og sa, «Hvem var det som rørte ved klærne mine?» Disiplene hans sa til ham, «Du ser at folket trenger seg på deg, og så spør du, hvem rørte ved meg?» Og han så seg omkring for å få øye på henne som hadde gjort dette. Men kvinnen, som visste hva som var skjedd med henne, kom redd og skjelvende fram. Hun falt ned for ham og fortalte ham hele sannheten. Han sa da til henne, «Datter, din tro har frelst deg. Gå bort i fred og vær helbredet fra din plage.» Mens han enda talte, kom det noen fra synagogeforstanderens hus og sa, «Din datter er død. Hvorfor bryr du mesteren lenger?» Men Jesus hørte det som ble sagt og sa til synagogeforstanderen, «Frykt ikke, bare tro.» Han lot ingen følge med seg uten Peter og Jakob og Johannes, Jakobs bror. De kom så til synagogeforstanderens hus, og der ser han et stort oppstyr, folk som storgråter og jamrer høyt. I det han kommer inn, sier han til dem, «Hvorfor larmer og gråter dere? Barnet er ikke død, hun sover.» Men de bare lo av ham. Han driver alle ut, tar med seg barnets far og mor og dem som er med ham, og går inn der barnet er. Så tar han barnet ved hånden og sier til henne, «Talita kumi», det betyr pike, jeg sier deg, stå opp. Straks sto piken opp og gikk omkring, for hun var 12 år gammel, og de ble helt ut av seg av undring. Så står det siste her med å ta med det, han påla dem strengt at ingen måtte få vite dette, og sa at hun måtte få noe å spise. Denne historien har jeg drivet og gnagd på nå i veldig lang tid. Veldig, veldig lang tid. For det første så har du dette her med at i dette kapitlet da, så ser du at det er to historier som er vevd sammen. Disse historiene, de er ikke adskilt, de er inni hverandre. På en måte. Det ser ut som om forfatteren forsøker å forklare oss noe. Altså det er mer enn det du egentlig ser her. Det er ikke bare, ja det var den historien, og så er det den midt i der, og så er det den. Og mange de preker kanskje om da kun denne kvinnen, denne blodsåtte kvinnen som hadde disse blødningene. Eller de snakker om Jairus' datter. Men disse historiene hører sammen. Så for meg så er det sånn at når jeg leser Bibelen, så ser jeg for meg. Altså jeg snurrer film. Og for meg så er det så at jeg ser jo for meg det her med, selvfølgelig så leser jeg jo annen informasjon, jeg greier ikke å få all informasjon på egen hånd, så jeg leser jo, jeg studerer og jeg graver i skriften, hva sier andre om det, hva har andre sett, og skal jeg fortelle deg på en måte hva jeg ser, hvis det er greit? Et nikk, takk. Ja, to nikk, tre. For det jeg ser for meg, jeg ser jo det at her har du denne synagogeforstanderen. Han er en mann av høy verdighet. Han er en mann som er høyt respektert. Men datteren hans er syk.
Da glemmer han alt av hva som egentlig viktig. Barnet mitt. Jenta mi. Ungen min. Hun sjuk. Hun døende. Han glemmer absolutt alt som og det bare pappahjertet som bare blør for døtteren. Så han hører jo at Jesus i nærheten, og han kommer, og han kaster seg ned. Han bryr seg ikke noe om hva alle de andre fariseerne og skriftlærde og alle disse folkene sier. Han bryr seg ikke noe om det. Han kaster seg ned for Jesus og ber om hjelp. Han ydmyker seg. Han bryr seg ikke noe om hva de andre tenker. Og han virkelig, han kaster stoltheten sin på dør. Frykten sin. Alt sammen kaster denne pappaen. Fordi han vet at Jesus kan hjelpe. Og så kommer han da framfor Jesus og tenkte det pappahjertet. Åh, der fant jeg det. Der du. Der, du kan hjelpe. Hvis du ber for datteren min, så kommer jeg til å leve. Du svaret. Du løsningen. Ja, der, nå har jeg deg. Jesus, vil du komme? Og Jesus sier, ja, jeg kommer. Helt i orden. Dette vi på plass. Og tenk deg den lettelsen for det pappahjertet. Åh, nå skal det gå bra. Nå går det bra. Jesus her. Jesus kommer til å fikse det her. Det kommer til å gå så bra. Og han sikkert både glad og letta og lei seg og alt sammen på en gang. Men han har dette håpet som så enormt. Datteren min, jenta mi, det skal gå bra. Min nydelige 12 års gamle jente. Rein. Så midt i alt dette her, det haster jo da, for hun ligger jo for døden. Så midt i alt dette her, hvis du kan se for deg, så går jo Jesus av gårde sammen med gutta, ikke sant? Han hadde jo disiplene rundt seg, og noen damer da. Han hadde jo alt, damene henger etter Jesus, det bare sånn det Så det bare sånn, det, jeg forstår det veldig godt, ja. Og de hang med hele veien, og gutta var litt sånn, de hadde litt mye sånn, de måtte liksom ha ut noe sånn mannlige hormoner og litt greier, men de var ellers ganske greie å ha med å gjøre. Men i hvert fall, de var jo der, og de beskyttet jo Jesus, men de fikk jo ikke med seg halvparten, og det var masse folk, og de skjønte jo, vi skal følge etter den mannen der. Ja, greit. Så de durer jo av gårde, og plutselig, da, så antageligvis så har det gått et stykke, og de raser jo av gårde, og kanskje til med faren har flytt foran også. Og så var det bare sånn, hva ble det av Jesus nå da? Men nå forsvant den. Hvor er han? Så snur de seg, nei, der han jammen opptatt med noe annet. Og tenk deg den pappaen. Ja, men fort deg da, Jesus. Datteren min dør. Hvorfor bruker du tid på noe annet? Hva er som viktigere enn min unge? Hva som viktigere? Det haster, Jesus. Du må jo høre. Jeg ber, og du må jo komme. Og så ser han at, men i all verden, hvem det du snakker med? Hva som foregår? Hvorfor? Og så ser han, og det godt mulig at han visste, for dette her var jo en landsby, veldig mange visste jo hvem alle var, ikke sant? Det stort sett her, alle vet sånn cirka hvem alle Og der ser han til sin store fortvilelse at Jesus har stoppet opp for en dame. Det var ikke engang en viktig mann, det var en dame, og damer var ikke viktige den gangen i det hele tatt. Han har stoppet opp, og han prater med henne, og han vet at den dama der sånn, det tror jeg faktisk, fordi at i og med at han var synagogeforstander, så hadde hun antageligvis vært i nærheten av han, på grunn av at det har noe med lover og regler om renhet og urenhet, og diverse sånne forskjellige, og da måtte du stadig være innom presteskapet, og få sjekket om du var i orden, om du var rein, og alle disse tingene, så han visste antageligvis, hvem denne damen var, og bare, Jesus, stopper du for en dame som urein? Når jenta mi ligger for døden, ikke jenta mi mer viktig? Min datter? Og Jesus han stopper opp der sånn, og vi vet jo, nå leste jeg jo nettopp, så du vet jo hva som skjedde. Jesus han helbreder denne dama underveis. Og han sier noen ord, han sier, datter. Tenk deg, der står Jairus. Du, datter, ja, men hva med min datter da? Hva med det som gjelder mitt? Du kaller henne datter, men hva med min?
Er det så viktig med hender? Du er jo urein. Hvorfor? Hvorfor kan du? Nå må du komme da, Jesus. Datteren min dør. Og tenker dette, ser du dette samspillet på alt dette, hvordan disse historiene er vevd sammen? Og tenk deg dette pappahjertet. Som nesten står der og, ja, men kom da! Og når endelig Jesus er ferdig da, med å helbrede denne dama, og hun er jo fri og frisk, og hun er jo kjempelykkelig, og hennes historie, den vet vi jo ikke egentlig så veldig mye om videre der, men i hvert fall vi vet at hun gikk frisk, og at hun var tilgitt, at hun var rein, og at hun kunne gå iblant folk. Men i hvert fall, så tenker hun, ja, endelig, nå er hun ferdig. Endelig. Nå kan vi gå til datteren min. Så kommer de, så gir de beskjed. Jairus, det er for sent. Datteren din er død. Det er ikke noe mer håp. Det er ikke noe vits. Ikke forstyrr mesteren mer. Hun er død. Tenk deg det pappahjertet. Tenk deg den her. Nå har han brukt opp tida som han kunne brukt på min datter. Har han brukt på noen andre mennesker. Hvis han hadde fortet seg, hvis du hadde kommet før Jesus, hvis du hadde hørt på meg, hvis du hadde hørt på mine rop, så hadde datteren min levd. Du husker Lazarus og den. Ja. Altså, jeg filmer litt, du skjønner det. Men jeg kan tenke meg hvordan et hjerte til en forelder vil være i en sånn situasjon. Men Jesus sa, ja, men frykt, ikke bare tro. Og så går han inn. Og så berører han datteren. Han må jo få ut alle disse vantro folka, og han får jo en del bråk og litt styr av, for de bare ler han. Det er mange ganger de ler av oss kristne også. Det gjør ingenting, for det er et mirakel i vente. Det er alltid et mirakel i vente. Så Jesus han kommer inn til denne her datteren til Jairus. Han strekker ut henne, og han rører ved henne. Og for deg som har vet noe om jøder, så vet du de har ikke lov til å røre ved døde mennesker heller. Hun var også urein. På samme måte som den andre hadde vært urein, så var også denne urein fordi hun var død, for de hadde ikke lov til å røre ved døde mennesker, for da ble de ureine selv. Men Jesus bryr seg ikke, han skjønner du. Han bryr seg ikke noe som helst om våre lover og regler og bud og tanker om noe som helst. Han bryr seg ikke, for han bare går og gjør han. Han gjør det som kjærligheten driver han til. Han bare berører, og han bryr seg ikke noe om disse tingene. Så han berører henne, og da blir dette miraklet et faktum, at jenta blir oppreist fra de døde. Mye større mirakel enn om han hadde helbredet, sant? Disse historiene er så vevd inn i hverandre. Og det står at også det at det her har jeg ikke åpenbaring på, hvis du har det, så vil jeg veldig gjerne at du gir meg det, fordi at det står at denne kvinnen hadde vært syk i 12 år, og det står at denne piken var 12 år. Her er det et eller annet jeg ikke har fått tak i, men for Guds ord så er det ingen tilfeldigheter. Alt som står der har en dypere mening. Uten at vi skal tolke og fortolke, men det har alltid en dypere mening. Det er alltid mer når du leser skriften, alltid mer. Men i hvert fall, så uansett da, så ser du det at det her kommer Jesus rett inn i, plutselig så bare er han inn midt i livet til mennesker. Midt inni situasjoner, midt inni omstendigheter, og midt inni alle disse tingene. Og så gjør han sine mirakler. Han bryr seg ikke om regler. Han bryr seg bare om at vi strekker oss ut og tar imot det som han har. Vi er alt for opptatt av alle ting, sånn er det. Alt fra klesdrakter til hårsveiser til jeg vet ikke hva. Vi bruker så mye tid på det. Jesus, han er bare opptatt av hjertet, og opptatt av mennesket. Et eneste menneske. Så med det her i bakgrunnen da, og jeg kunne plukke av hvilken som helst historie egentlig, nå har du egentlig fått masse bare på det, men på det her så er det plutselig, jeg kom til å tenke på her, jeg var jo på en konferanse forrige helg, og da ønsket de oss velkommen, og da var det noen ungdommer som hadde arrangert det, og det var jo veldig, veldig, veldig spesielt at ungdommer hadde klart å gjøre det. Det er noe som heter Himmelpuls, hvis du har vært borte i det. Det var Kanal 10 sendte det forrige helg. Det er noe som skjedde i Østfold. Utrolig at disse ungdommene hadde fått det der. Det er så imponerende at det, men jeg kan ikke ta den historien. Men i hvert fall i en av møtene da, så skal de da ønske forsamlingen velkommen. Så de ønsker da barna velkommen, ungdommen velkommen, de som er midt i livet, velkommen. Og de eldre.
Og så tenkte jeg, de som er midt i livet. Er det liksom oss det, eller? Jeg satt ved siden av Ida. Er det liksom oss det? Er det noe gærent? For det var liksom sånn, de som er midt i livet, liksom den der en tåka av noen som liksom bare er midt i livet. Vi er ikke her, vi er ikke der. Vi er bare midt i livet, vi. Et eller annet sted. Tenkte jeg, dette her, det hørte, synes jeg ikke var noe kompliment i det hele tatt, å være midt i livet. Midt! Altså, ikke jeg liksom her, jeg er ikke der, jeg er jo rotløs, eller et eller annet, jeg er bare midt i livet. Og så i tillegg da, så begynner de jo da å undervise videre, ja, det tror det jammen var når han, ja, jeg tror det var derfor de begynte å undervise videre, da, til neste generasjon, det var ungdommen, og da tenkte jeg, ja, men ikke glem oss som er midt i livet da! Ikke hopp over oss som er midt i livet! Og så begynte jeg å tenke på dette her, så jeg har liksom gnagt på dette her siden. Tenkte jeg, hva er det å være midt i livet? Og når jeg begynner å tenke på det, så tenker jeg, det er jo ganske så fantastisk. Tenk å være midt i livet! Hæ? Altså, er vi ikke allerede da? Om du er 12, eller om du er 70? Er vi ikke midt i? Og du må jo være midt i livet. Livet er jo det som skjer rundt deg hele tiden. Og det å være midt inne i livet og oppleve det som faktisk skjer. Altså, her møtte Jesus disse menneskene midt i livet. Og midt inne i livet så skjer det et mirakel. Midt inne i at du faktisk du lever ditt liv. Du gjør dine ting, og livet skjer, og ting kommer, og ting går. Og midt oppi det her, så er Jesus. Og jeg tenker, halleluja! Jeg er midt i livet! Jeg vil stå med begge beina godt planta midt i livet. Jeg vil at livet skal være Kristus. Og Bibelen sier at vi er i ham. Og han er veien. Sannheten og halleluja, midt i livet. Jeg elsker det her, jeg tenker, da har det ikke noe å si da om du er ungdom, eller om du er såkalt godt voksen, eller om du er barn. Fordi at vi trenger jo å være der midt i dette livet, og leve det. Leve det maks. Og man er så opptatt av tall og alder og alt dette her. Og det, vet du, jeg er jo totalt forvirret til enhver tid. Jeg vet aldri hvor gammel jeg er. Jeg har ikke peiling, altså, for jeg tenker ikke på det. Jeg burde kanskje gjort det, for jeg burde kanskje oppføre meg min egen alder. Men jeg tenker ikke på det, så jeg må liksom telle på fingrene noen ganger. Jeg skulle si, jeg er født da i... Jeg sier ikke det, nei. Jeg er født, og så tenker jeg, jeg er i hvert fall ikke 29. Det er en stund siden. Og ikke er jeg 30 heller. Men når jeg var 30, så møtte jeg Jesus. Jeg var midt i livet. Midt i livet møtte jeg Jesus. Midt i livet så var det jeg trodde jeg levde. Jeg trodde jeg hadde skjønt det, jeg trodde jeg hadde liksom grep om ting og tang. Og midt i der, som 30-åring, så tenkte jeg, jeg har gått glipp av så mye. Jeg tenkte, tenk om jeg hadde møtt Jesus før. Tenk om jeg hadde møtt Jesus som 7-åring, som 13-åring, som 15-åring, som 20-åring. Tenk om jeg hadde møtt Jesus før. Og jeg tenkte, jeg følte meg jo som jeg var klar for gamle hjemme. At jeg var jo gammel, jeg var jo 30 år, jeg kunne jo ikke være med på noen ting. De hadde Jesus Revolution, og jeg var for gammel. Ungdommen min var ungdom i oppdrag, jeg var ikke ungdom. Vi skulle ha team ditt og team datt og sånt, og jeg var jo alt for gammel. For jeg var jo midt i livet. Jeg tenkte, jeg hadde lyst til å være i Jesus Revolution Army. Jeg synes de var så kule. De hadde de draktene, og de var liksom ute i Army. Og jeg tenkte, wow, det. Men da var jeg sånn, nei, du er for gammel, Solfrid. Du er midt i livet. Hold deg hjemme. Ta vare på unga dine. Jeg hadde jo det også. Man har gjerne det midt i livet hvis man, i hvert fall hvis man er gift og sånn da. Det er en stor fordel, egentlig.
Jeg gift med verdens mest nydelige mann. Han bare det, ja, han min. Og jeg hans. Ja, vet du, jeg detter ut hver gang jeg snakker om han, jeg skjønner ikke hva. Da bare plutselig så blir jeg så, ja, nei, men altså, det, vi, for vi er midt i livet, vi vet du. Altså, vi har vært sammen, kjære Gud, hvor lenge har vi vært sammen? Oi, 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 vi har vært sammen i 26 år, tror jeg. Ja, og vi har 20 års bryllupsdag nå til høsten. Og det liksom, og det liksom, han blir større for hjertet, som dagene går og årene går, og han blir jo bare nydeligere og nydeligere. Så det er jo helt fantastisk, jeg reiser så mye, så jeg kommer hjem til en ny mann hver gang. Stadig, så er det litt ekstra kilo, det er litt mindre hår, det er litt sånn. Og det er en ny mann, midt i livet. Det er jo fantastisk, jeg synes han blir kjekkere og kjekkere. Det må ha noe med at jeg faktisk blir litt eldre og har begynt med briller. Det hender han ser på meg, så sier han, åh, Solfrid, du så nydelig. Så sier jeg, gå og hent brillene dine. Og vi midt i livet, skjønner du? Vi de der som midt i livet. Men det du også. Hva slags liv har du egentlig? Jeg tenker på Jesus, han kommer bare sånn plutselig. Sånn plutselig så bare kommer han. Midt i der hvor du midt i det du. Og så bare plutselig så bare snur han livet opp ned. For meg, flere av dere har jo kjent historien min, jeg har fortalt, jeg skal ikke ta den runden nå. Men jeg var jo der, jeg trodde jeg hadde fått det til. Jeg trodde, og plutselig så kom Jesus inn. Og hele livet ble snudd på hodet. Totalt. Jeg var aldri mer den samme. Det var et før, og det var et etter. Plutselig så kom Jesus inn. Og tenk den historien som jeg nettopp leste. Denne urene kvinnen. Plutselig var Jesus der. Plutselig var øyeblikket der, og plutselig så var livet hennes forandret tilbake til det som det var ment å være. Plutselig så Jesus akkurat der hvor Jairus kommer, og akkurat der hvor miraklene kan skje. Plutselig. Jeg lever et veldig spennende liv, jeg får lov til det, fordi at jeg så nysgjerrig. Jeg elsker å være nysgjerrig. Jeg har vært det siden jeg var liten. Jeg har alltid vært overnysgjerrig. Altid stilt spørsmål. Altid vært sånn, ja, hvorfor er de sånn? Hvorfor har noen meitemarker korte og noen lange? Altså, alt mulig sånn forskjellig. Jeg elsket fremmedord. Ingen kunne forstå hvorfor jeg elsket fremmedord. Men jeg sa, hva betyr det? Hva betyr det? Hva betyr det? Altid vært sånn rar. Jeg liker å være rar. Jeg synes det er helt topp å være rar. Så det som at når jeg da nå, midt i livet, dere kommer til å elske å være midt i livet alle sammen. Jeg kommer til å tenke deg om å gå hjem, og eneste de husker, Solfrid sa at jeg var midt i livet. Og det Kristus. For livet for meg Kristus. Det å leve i han, og leve gjennom, om i, og rundt, og over, og alt dette, det Kristus. Og jeg, når jeg da beveger meg, så det så nydelig, ikke sant? Fordi at det plutselig, midt i livet, min hverdag. Står opp om morgenen, trøtt, bustete, alt det der som, jeg vet ikke om du bustet om morgenen, men det jeg. Veldig bustet om morgenen. Jeg greier ikke å få søvn ut, og jeg prøver å skal be, men jeg husker ikke hva jeg holder på med. Jeg ganske tåka. Jeg ikke så veldig åndelig, men det var sånn, ja, god morgen, Jesus. Ja, så var det godt. Få noen kaffe, og så koser jeg meg med Bibelen om morgenen. For det må jeg ha. Jeg må ha Jesus først, jeg må ha frokost. Jeg ser jo ingenting, vet du, så jeg må liksom prøve å få søvnet ut, og så, ja. Og så, stort sett så når jeg hjemme, så prøver jeg å holde meg hjemme. Fordi du har alle disse plutseligene. Fordi at når jeg går ut av døra, så plutselig så møter jeg noen. Og du vil ikke tro hvor mye syke folk det er. Jeg blir så sliten. Alle er jo syke. Alle er jo syke overalt. Og du vet at du kjenner inni deg at det hopper til noen. At du har, du ser deg krykket, nei, vet du, vente på hva Jesus sier nå da, Jesus, er det meningen at jeg, for jeg er så impulsiv, jeg er så nysgjerrig, og jeg har jo sett det at disse plutseligene, så er det plutselig så folk helbredet også, vet du, og jeg liker sånne plutselig, ellers så får jeg muligheter, ikke sant, jeg står aner fred og ingen fare, skal bare kjøpe liksom litt sjokolade til mannen min, og kanskje litt kaffe og litt sånn forskjellig, står i kassa, og plutselig så er det noen foran meg. Som er sånn, nei,
Oj, jag har glömt lommaboka. Vad gör jag nu? Plötsligt. Jag betalar för den jag. Och den bara. Hä? Varför det? Ja, men jag ska betala tillbaka. Alltså såna plötsligt så får du möjligheter för du är mitt i livet. Vi måste ju leva plötsligt och då tror du att jag är väldigt snäll och grej. Jag är inte det alltså. Jag är inte till det helt. Men jag måste få skryta lite. Någon gånger så har jag ögonen uppe och får det med mig dessa plötsliga mitt i livet. Så att jag är på väg samman med min gäng, samman med dessa folka mina, samman kanske Id och Ko, ikke sant? Vi är på väg till ett land ställe och så är det någon som röskar tak i en av oss. Och så är det sånt du. I det vi är på väg till något kanske viktig. Och så är det någon som röskar tak i och så var det du, kom du be för mig. Okej. Okay. Ja, ja, jag kan inte ja, okej, okay, grejt. Och så tänkte vi så får liksom lagt henne ett land sted hvis det går an da. Och så ber du och du tänker att hodet ligger igen ett land sted för du har liksom inte grejt att koble på för du har ju inte varit i bön och fast i 28 dygn eller något sånt. Så du har liksom inte känner inte egentligen att du men du är ju mitt i livet, ikke sant? Du är på väg härifrån och dit. Och så är du koblad på så hör du och skrudd på hörapparatet, det andliga hörapparatet, sant? Skru det på. Och plötsligt så sker det. Och så berör du ett människoliv. Och vet du, flesteparten av gångerna som jag faktiskt är med och får lov att stoppa upp sånt, så blir folk berört av Gud. Att du har något stort sett varje vecka så ser jag helbredelser. Det är normalt. Det är sån alltså var igår jag sa, ja och förresten så var det två stycken där kanske egentligen tre då. Två stycken som blev helbredda på onsdag. Och förresten liksom, det är normalt. Och förresten så har jag hämtat posten och förresten så läste jag avisa och förresten så har jag fått en avtal. Det är så detta är det normala mitt i livet. Att leva i Kristus. Att leva. Så du är på väg från det ena stället till det andra och plötsligt mitt i livet. Så får du lov att erfara att Gud rör vid dig. Att Gud rör vid andra människor. Att Gud brukar dig. Att du kanske får en tanke, en inskjutelse, ett eller annat mitt i livet. Det är så härligt så som Arne här, han bara sån plötsligt så bara ramlar det såna folk in och så vill de bli frälst. Har du beställt dem? Plötsligt för han bara går och gör det han gör och så bara plötsligt så ja nej då har jag bett med någon till frälse. Lika vanligt som att läsa avisa. Det är bara helt ja det är så ja. Men det verkar som en del. Har du hört om mittlivskrise? Har du hört det? Alltså, hvis du ska börja kika på detta mitt i livet så må du ju se på en mittlivskrise. Hvis du googlar det så är det väldigt mycket mediciner att få. Masse. Och du kan ha terapi och det är inte gränser för mycket grejer du kan ha för att du när du är mitt i livet så är du där är det garanterat där är du säkert i en krise. Mittlivskrise. De kan slå ut ganska våldsamt på väldigt många. Någon kan du slå ut i motorcyklar och liknande. Andra, de går över då i en hel haug med vitamingrejer och diverse sånt forskjellig. Någon, de är sånt de sätter sig hemma och har liksom inte helt anse vad de håller på med. Och de sitter där och tänker, "Åh, jag är mitt i livet." Livet har passerat. Jag har liksom jag skulle ha varit. Men en mittlivskrise. Är det egentligen en övergång? Eller en undergang. Vem var säker? Jag tänker, är vi inte på ett kristent möte? Borde vi inte liksom snacka lite mer om Bibeln? Men jag tänker att vi snackar om livet, gör vi inte det? Ja. För dig, mitt i livet, är det en övergång? Eller är det en undergång? Det finns ett gresk ord som heter kairos. Har det någon av er varit borta i det? Kairos, ja. Ett kairos ögonblick. Alltså för dere andra som inte har varit där och har skönt det så får dere huska det till nästa gång så får dere huska ordet kairos. Kairos ett kairos ögonblick. Så hvis du går på definition på det så har du det att det står definition på det är det rätta tidspunkt till att göra skråstreck sino i riktigt ögonblick. Alltså ett kairos ögonblick är det grekiska namnet på det att det är faktiskt ett ögonblick mitt i livet.
der du har muligheten til å endre på noe. Akkurat det øyeblikket der livet forvandles. Der du plutselig får tro i hjertet ditt til at jeg er frisk. Der du plutselig får tro i hjertet ditt at du tror på Jesus og sier at jeg tror. Disse øyeblikkene, disse kairos-øyeblikkene, som et øyeblikk som bare kommer, hvor du plutselig får mulighet til å endre hele din tankemåte, hele ditt liv, hele alt du tenker og tror og gjør, disse kairos-øyeblikkene. Så det å være midt i livet, det å være midt i et sånt kairos-øyeblikk. Du har hele tiden mulighet til forandring. Du kan alltid starte med en ny tankeprosess, en ny måte å gjøre ting på. Og hvis du, nå skal jeg kan prøve å oversette det, men det står her på engelsk. Så kairos the moment when change is possible. Det øyeblikket der forandring mulig. Man tenker, ja, men jeg jo her, jeg jo midt i livet, det jo ikke noe mer som skjer nå. Nå kan jeg bare pakke ned alt sammen og finne fram krampekrøllen og... Altså... Men der har du et mulighet. The moment when change is possible. Så står det videre. A time when conditions are right for the accomplishment crucial action. Skjønner du ikke min egen skrift? Altså det øyeblikket da alle ting ligger til rette for at det skal utføres a crucial, hva som blir det? Et dyptgripende, alvorlig en handling. Altså du kan komme til disse her øyeblikkene i livet, og jeg kan stoppe opp og si at, vet du hva, nei, jeg vil ikke be for deg. Nei, jeg vil ikke hjelpe deg når du ikke har penger i kassa, det kan du ordne selv. Jeg vil ikke, jeg har ikke lyst til å gjøre de tingene som du ber meg om. Jeg har ikke lyst til å gå på møte, jeg har ikke lyst til å lære, jeg har ikke lyst til å be. Jeg kan velge, for vi kan, altså, livet består av, hver eneste dag har du mulighet for 30 000 valg. Du velger hver dag. Men midt i livet har du disse øyeblikkene. Som livsforvandlende. Og det det øyeblikket for meg, for eksempel, var det øyeblikket da jeg tok imot Jesus. Og sa, jeg tror. Det øyeblikket jeg bestemte meg for å si, jeg tror på hele Bibelen. Det øyeblikket jeg bestemte meg for å si, ja, Jesus, du får hele mitt liv. Og det var ikke bare frelsen, for det måtte jeg gjøre senere. Ja, Jesus, jeg villig til å legge ned mitt liv for å leve. Disse øyeblikkene. Kairos øyeblikk. Midt i livet så har du disse mulighetene. Og det som da skjer jo det at da, i det øyeblikket når du sånn, så stopper du opp. Sant? Altså du i bevegelse, så stopper du opp. Det noe som skjer. Og det står det at den hellige ånd skal etterjage deg. Jeg vet ikke om du har sett, altså sånn som jeg flyr mye da, så jeg vet ikke om jeg greier å illustrere det her ordentlig, men jeg flyr mye, og så har man veldig hastverk, man skal til bagasjen sin, og man går. Man tråkker og går, fort, man går, alle går bortover. Og plutselig så det en som bråstopper. I denne her, i det alle er ute. En som bråstopper, opp! Og da, altså, jeg vimser vanligvis, så følger ikke jeg med, og krasjer, rett i den personen. Og jeg tror det mange ganger, men Hellige Ånd, så det at han etterjager oss, han etter oss. Han vil, jeg vil ha tak i deg. Kom igjen, jeg vil ha tak i deg. Og plutselig, det øyeblikket, dette Kairos øyeblikket, så stopper du opp. Og så kommer den Hellige Ånd. Puff! Treffer den deg midt i ryggen. Og så kan det være et øyeblikk hvor hele livet ditt forandres. Og sånne øyeblikk har vi når vi går med Jesus, så mye vi vil ha. Disse menneskene, du kan, uansett hvor du leser den i Bibelen, så ser du at dette var mennesker som var midt i livet. De var opptatt med å leve sitt liv. Og så plutselig, så var det sånne øyeblikk. Og jeg tenker det sånn, i kveld og i løpet av denne helgen her, så vil det komme sånne øyeblikk.
Du vil merke, du vil kjenne at det øyeblikk der du kan lytte og si dette mitt øyeblikk. Eller du kan la det passere, eller du kan stoppe opp og la Gud røre ved deg. For det når du lar han røre ved deg, at ting forandres. Kanskje ikke du ser det med en gang der og da, men allikevel så skjer det en forandring når du har bare et møte med Gud. Og vi har jo opplevd det sånn som i disse samlingene som vi har stort sett hatt, både her og der og Ballangen og overalt, så ser vi at liv forandres. Fordi folk stopper opp og lar Gud få lov å berøre dem midt i livet. Og jeg ønsker å være der. At jeg lever midt i livet, og jeg håper du ønsker det også. Og jeg vet det, at jeg vet det sånn som her. Jeg vet at det finnes en jeg vet at den hellige ånd her med helbredelse i kveld. Fordi, ja, hvordan skal jeg jeg trenger ikke å forklare det engang. Du kjenner det antageligvis. Jeg håper du kjenner det i hvert fall. Noen ganger så kan man bare kjenne at det finnes en salvelse som helt spesiell. Som helt hvor Gud bare berører. Hvor du bare kjenner at, oi, nå er det noe her. Det står Jesus, han var i et hus, og det var fariseer og skriftleder der. Og kraften til å helbrede var til stede hos ham. Det er nummer at noen ganger så er det en liksom sterkere salvelse. Den alltid der. Men noen ganger så er det akkurat som på en måte den stiger. Og jeg tror det at hvis du er villig til å gripe det, så kan det hende at du vil oppleve dette Kairos øyeblikket hvor livet ditt forandres i kveld. Men det er ikke på grunn av at jeg ber for deg, eller noen andre, det er på grunn av at Jesus er her. Jesus er her. Og han er fullt ut i stand til å berøre deg, men selvfølgelig så bruker han også mennesker, men allikevel så er det noe med at du må gripe ditt øyeblikk. Du må gripe det som er ditt. Og så kanskje du tenker at, ja, men jeg er ikke syk, men jeg har egentlig lyst til å prøve å be for noe. Dette er ditt øyeblikk. For i de møtene som vi pleier å være en del av, så er det du som er den som formidler. Det er deg vi ønsker å forløse. Det er det som Gud har lagt ned i deg. Og ja, jeg ser at ting skjer når jeg ber for folk. Jeg ser at ting skjer når Id ber for folk, og Anne-Irene og Ellen, alle sammen, jeg gjør det. Men allikevel så vil jeg at du skal på banen. Selv om du er midt i livet, så vil jeg at du nå skal begynne å ta noen valg som forandrer kursen. Ja, men jeg har det bra, Solfrid. Alt som er bra kan alltid bli bedre. Jeg tror det at Jesus ønsker å røre ved hver eneste en. Jeg vet at han ønsker å fylle mennesker med absolutt alt som han har og alt som han er. Men du må gripe ditt øyeblikk. Du som er midt i livet. Og jeg vet ikke helt hvordan jeg skal avslutte det her, så jeg bare gjør det veldig enkelt. Jeg bare avslutter og lar den hellige han overta, for jeg kjenner at han er veldig klart og tydelig til stede. Og det er meningen at du også skal kunne kjenne det. Og hvis ikke du kjenner det, så kjenn etter. For Jesus er her midt iblant oss, og han har lyst til å røre ved hver eneste en, så mye som han får lov. Og hvis han ikke får lov, ok. Det er opp til hver og en av oss. Hvor mye han får lov til å røre ved oss. Mm. Amen. Himmelske far, jeg bare ber om at du skal stadfeste ordet ditt. Jeg ber Jesus om at du skal la oss få lov til å gripe de øyeblikkene som du legger til rette for oss. At vi ikke bare er på enda et møte og enda et møte, men at vi faktisk griper det du kommer med. Jesus, nå ber jeg om at når vi går over i ettermøtet, så ber jeg om at du skal berøre hver og en av oss. Jeg ber om at du skal svare på disse her dype lengslene i hjertet. Jeg ber om at mennesker skal få livsforvandlende møte med deg allerede i dag. Og gjennom hele helgen. Kom helgen og bare berør sterkere enn noensinne. For det er deg vi er avhengig av. Kom Herre. I Jesu navn så bare går jeg mot frykt. All frykt for å miste kontroll. All denne frykten for å miste kontroll
den är inte från Jesus. Så i Jesu namn så bryter jag denna frykten. För att i Jesus så finns det ingen frykt. Tack Jesus. Amen. Vi går over i ettermøte. Jeg er ikke helt sikker på hvordan vi skal gjøre sånn i forhold til eventuelt musikk og så videre, men jeg vil veldig gjerne, altså det er lettere for meg, hvis jeg skal be for deg, så er det lettere for meg hvis du kommer på en måte litt der hvor jeg er. Bare sånn rent praktisk. Det er kronete innimellom stoler og sånn. Men jeg vil at du skal gripe ditt øyeblikk. Det er liksom ikke det at du må fram og du må liksom alt dette her. Men hvis du har lyst, så kom gjerne fram på de første radene her. Jeg slår av kamera og alle sånne ting. Det kommer ikke til å stå på. Ikke noe lyd, ikke noe sånt. Sånn at du er fri, og det som skjer her, det blir her. Det er deg og Jesus nå, dette er ditt øyeblikk. Og hvis du har lyst til å be for noen, så gjør det. Hvis du har en hilsen til noen, hvis du har noe som du ønsker å bidra med, så gi det. Ikke vent til i morgen, for dette er ditt øyeblikk. Amen.